Kaffepraten i samarbeid med Black Design, vi pynter opp norske hjem. Snåsavann, ren natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. I dagens kaffeprat, som kommer fra Rock City her i Namsos, så skal vi møte til lillebror Brunbo, Thomas, som skal fortelle litt om sin karriere og sitt forhold til sine storebrødre i DDE. Velkommen hit, Thomas. Tusen takk. Flest av vet jo at du er lillebror i. Men det er litt mer, men Thomas bør være lillebror. Det er mye mer enn det, men jeg er det også, men det er jo, jeg ble jo født sist. Født sist, og da er man lillebror. Så det, men det er mer enn det. Ja. Kan du fortelle kort om det, Thomas? Thomas, han er født i 1974, 24. januar, og da fylte jeg 45 år, og vokste opp på Skage med mamma og pappa. Arne og Liva Brunbo, og to søsken, Bjarne og Eskil. Og det kom jeg sist, men jeg kom nok svært ventet, har jeg skjønt. Det var liksom, det var kanskje meg de håpet mest på å få. Jeg haft det fantastisk fint på Skage helt fra, jeg kan huske på at jeg var levende til jeg nå flyttet ut når jeg var 22 år. Så Skageoppveksten med mamma som alltid var hjemme, og pappa var ute og jobb, det var for meg helt veldig bra, rett og slett. Satt mye på fanget og koset meg med mamma og kaffebrød og god mat og omsorg. Så måtte du treffe en annen dame før du skjønte hvem støvsuger jeg var? Jeg måtte, min læringskurve i forhold til det å flytte dem med, og som jeg inne og bor med, den var kjempebratt. For det var ikke noe krav. Det høres som jeg har vært en bortskjemt unge, men jeg var bortskjemt. Jeg slapp unna mye med vasking og kleier og støvsug. Alt som var huslig, det gjorde ikke ingen av oss egentlig. Det ble gjort av mamma. Så når jeg ble lemme, hun jeg bor lemme da, så ble det en jobb å gjøre. Ja, det var mamma hver dag. Ja, det ble mamma, og heldigvis egentlig, at man lærer litt og blir voksen. Men dere ble musikere alle tre, brøren? Ja, jeg tror det er mye tilfellighet av det da, men for min del så tror jeg det handler mye om at, ja, for eksempel en Bjarne, når en Bjarne var 20 år og jeg var 10, altså 10 år forskjell, så øvde de mye nede i kjelleren til oss. Kjellerstua, og da, hvis du er 10 år da, og er litt glad i musikk, og så har du noen på 20 som øver ned og spiller musikk med mikrofon og ekkomaskin, og så ble jeg svært imponert og inspirert og så veldig opp til dem. Så det ble jeg sådd et korn da, og så tror jeg nok at Namsos musikkmiljø har litt av æren etter kvartet når du... Jeg bor på Skage, jeg bodde det, men sokna mye mot Namsos, hvertfall når det gjelder musikk. Så det ble en del av musikkmiljøet her, og da var det noen Prudence og Tyskland og Åge. Gått opp stien dem, før i mange av oss, så det, ja. Det er jo ekstremt i Namsos da. Det er jo ikke mange plasser i Norge som kanskje ja, viser frem så mange, på en måte, som er brøtt gjennom da. Sikkert noe likhet av her og der, men artig å reise omkring i landet. Kanskje var Namsos kjent for sagbruk og trelast for mange, mange ti år siden, men nå er det musikken. Det er kultur, musikk, det er det Åge. Og vi andre de har et forhold til, Nøyels Namsos. Og det er litt artig å være en del av det. Det er litt sånn stolt av det da. Du, for det, når dere vokste opp på Skage, så var jeg på en måte stor Namsos. Ja, det ble, jeg har jo alltid syntes Namsos har vært mer enn stort nok. Jeg likte å komme til Namsos og særlig på Namsos-Martinan, når vi fikk ta bussen på Skage klokka 10. Fikk med 100 kroner, som da skulle rekke til bussen, og en pøls, en cola og 3-4 sånne karuseller, ja. Og skulle bussen hjem igjen. Og det var bestandig penger nok til bussen hjem, eller? Jeg tror mamma kom, og skulle, etter arbeid så kom de ned. Ja. Men det var ikke lenge siden, men det føles ganske lenge siden å tenke på at en 100-lapp kunne rekke. Ikke sant? Men det var fint å komme til Namsos, jeg trives veldig godt i byen her. Først, jeg fant ut at du har vært med på sånn litt sånn, du var sikkert med å spille hjem og alt med det sånt, og musikkskole og sånt, men sånn band, det var Damien Eskil, bror din. Ja, og da trakterte jeg trommene. Var du som var trommene? Nå skal vi langt tilbake i tid. Ja, jeg trakterte trommene, Eskil sang og spilte litt keyboard. Okay. Nå, sånn, da var vi sikkert 10-11 år, eller noe sånt. Og nivået var nok deretter også, men jeg begynte å komme inn i et sånt bandmiljø. Og det å få spille i lag og holde i lag, det var jo
Det et lag, det liker jeg godt når vi I lag og alt sammen. Men så vet jeg akkurat når det skjedde, men så forsvann jeg Eskil på en måte, kanskje litt mot After Dark, som igjen ble det det. Mm. Og da fant jeg meg en gjeng på Skage, Terje Grande og Paul Solbakk. Alle er vi av musikk her nå, mange av dem I hvert fall, Håvard Nordhøy. Mm. Da ble jeg plutselig sett fremst og skulle begynne å synge etter hvert. Ja. Men jeg var fryktelig genert I, fra jeg var 15 til 1920, jeg sang til folk, men øynene var igjen. Og jeg sa aldri noe mellom sangene, det var jo Morten, bassisten, som snakket. Så når jeg sang, så var jeg greit, men jeg ikke sang, så gikk jeg bare og ja, snudde ryggen til folk og var veldig redd. Du startet jo band med Eskil da, gjorde du ikke? Ja, nå går vi noen år frem, da har vi holdt på litt kvar for oss, og så har jo, da hadde jo DD etablert seg. Okay. Så vi snakket sånn 3-4-95 da, DD begynte turen mot ja. Det store det skulle bli. Ja. Så startet vi noe som heter for 6 gale menn. Og da skrev vi 6 da, eller 6 med S-E-X. Gale, det skulle bli et blikkfang. Ikke for at vi var 6 gale, sånn. Vi var normal, vi, men det var, vi tenkte at stod 6 gale menn på en plakat, så... Kommer folk. Ja, eller I hvert fall et blikkfang damer. Var det. Da kommer I hvert fall damer. Ja, men så enkelt det noe, heldigvis. Men vi hadde en veldig fin tid med 6 gale menn, for vi fikk spilt mye. Vi fikk platekontrakt med Norske Gram, som var med DD og Åge. Så vi kom I et proft miljø uten at vi var det. Så vi fikk liksom lukt litt på hvordan det var å være proff da. Ja. Med platekontrakt og vi fikk... Vi var på retro en klesbutikk I Trondheim og fikk ta oss de klærne vi ville ha. Vi skulle styles. Så vi var 5-6 stykker som plukket klær for over 100 000 I 90. Da skjønner vi jo ikke hvor platebransjen var hvor de... Det var fullt av penger der. Nå jeg håpløst. Ja. Men vi fikk se og kjenne litt på hvordan det var å være... Der, ja. Uten at vi var der. Vi var der. Ja. Men det var god erfaring. Vi spilte masse og fikk treffet mye folk og reise og prøve å være turnerende band. Ja. Da plata kom ut I 98. Ja. Høgt under kuppelen. Ja. Vi var på sommeråpent oppe I Tromsø og var med på sånn TV og fikk litt sånn presse. Da. Vi fikk en firer I Dagbladet som skryttet oss. Vi skilte oss litt vekk fra DD og trønderokken vi var. Og det gjorde vi faktisk. Ja. Vi var litt rockere da. Vi sang litt om ting som ikke var så viktige, men damer og litt strekking. Og. Vi var litt tøffe I seg. Men jeg kjente nok at for min del å stå og sønge om sånne ting, det, jeg var aldri helt fortrolig med det da. Nei. Jeg var ikke det. Nei. Men det var en, som sagt, en, jeg angrer ikke på det. Nei. Når dere var ferdig med seks gal. Seks gale menn. Ja, seks gale menn, ja. Da skjedde... Altså, vi spilte nok litt innimellom. Vi var ikke ferdige, men det ble ikke mer for en Eskil da, mot sats på DD. Mm. Det skjønner vi, for det var 6-7-8-90 da. Da ble DD sånn, det ble kjempesvær. Mm. Så han kunne ikke hoppe av det, og da mestet vi Primus Motoren, som gjorde alt for oss, egentlig ringte oss opp på. Og da falt det litt sammen. Og så... Tok en Ronny Grannes da, en flink kollega, og begynner et valg om å gi ut en solo-EP, 4 sanger. Og det tenkte jeg, det var bra, og så var det tøft gjort, og så tenkte jeg, det ville jeg gjøre også. Men jeg hadde ikke noe peng, jeg vil si da heller, men da hadde jeg ikke noe peng, og hadde ikke noe, hvem skal jeg bruke? Men da var det greit å være litt av et nettverk, for det hadde da et svært apparat. Ja. Så via Eskil og Arnt Egil Rånes, så knyttet vi kontakt mot Svein Gundersen, som da var produsent I DD, som hadde laget Har en drøm og Se idelen lyse og et stort navn. Og han takket ja til å produsere 4 sanger til meg. Hadde ikke noe peng, så han måtte jo skaffe peng, og da gikk han til noen private hender og så skaffet et AS. Så det var 2004, så spilte vi en plata som het for Du sa meg en drøm. Og da kommer vi litt til det som gjør at jeg enda holder på ja, 13-14 år etterpå med å være proffmusiker. For at Du sa en drøm, den måtte åpne av mange dører. Det ble en hit. Norsktoppen, husk på den. Mm. Det ble nummer 1, 12 uker på rad, og det var bit for bit. Det ble ballet litt på seg. Og så kom lyden av lørdag I 2007, og ble en del av finalistene der. 6 stykker som fikk 11 lørdager på NRK. På rad. 11. Lukt på det, det helt fantastisk. Mm. Og så da ble det jo, jeg kaller det landskjent, men I hvert fall en, du fikk hevet navnet og fikk et navn som gjorde at det ballet på seg. Det stod jo 2 trendere igjen til slutt. Ida Jenshus fra Steinkjær, ja. Thomas Brømme fra Namsos, og jeg er tapt. Men egentlig så betydde egentlig ingenting. Det var ikke noe artig å stå. Nå skal resultatet komme, så merker du fort når kameraet går fra
De zoomer ut, ja. Og så går de på ho. Ja. Da har du tapt. Ja. Det ikke artig. Ja. Men da hadde jeg allerede dagene før fått platekontrakt med Universal. Det skulle også vinneren få. Så det ble ikke noe sånn stor nedtur, annet at du mestet all oppmerksomheten. Du står der som en liten fjump, mens hun liksom kunne stå. Så det var ikke noe artig, men det gikk veldig fort over. Men erfaringen der også, med TV-tid og bli kjent med folk i Oslo-miljøet, har mye å si. Mm. Og etter det ble plat da? Plata kom ut i 2008, tror jeg, og solgt faktisk, det høres ikke mye ut da, men 7683 eksemplarer. Fysisk salg også. Det kunne jeg prøve nå, det var ikke godt an. Nei, ikke godt an. Nei, det ga ikke så lang tid, det ble 11 år tilbake. Mm. Så det er solgt ganske bra egentlig, men ikke nok til at du kunne ja, leve evig på det, men du fikk markert at du ga ut en CD-plat som var min. Mm. Min første langspillplat. Mm. Og så kom i 2009 ble det Melodi Grand Prix. Det var et godt rim. Ja. Har det ringt opp i november, de manglet en artist. Kan jeg synge? Ja, så jeg kan synge, men jeg har ikke sang. Sven Gunnarsen ringte jeg på, han skrev «Det ble en storm». Og 24. januar 2009 så ble jeg med som finalist, eller en delfinale på Kongsvinger. Blant 7-8 deltakere. Og så ble jeg nummer 1 av 2 da, som kom direkte til finalen. Stor opplevelse, med mye folk og over 1 million TV-seere. Så ble med i Spektrum da, i finalen, men der var det en mann med skinnvest og fiolin. Som var en charmør, du vet hvem det er. Ja, Jan Jørgen hadde ikke sjans, nei. Og det skjønte jeg. Og det var en verdig vinner. Så det var veldig artig, men vi har ikke noe, det var ikke en vits å stille opp. Men for å... Det var den mest suverene vinneren i internasjonalt, ikke? Ja. Jeg tror det. Det var en verdig vinner og en veldig gren kar under Rybak, men vi har ikke noe vi skal ha sagt. Nei. Det var en rettferdig, men svært urettferdig konkurranse. Ja. Hvis du først skulle være med, skulle du være med et annet år? Ja, men det er hardt. Men det var nok en gang en erfaring og en god måte å bli kjent på. Da. Mm. Så det handler om å gjøre ansiktet kjent. Da. Og deretter, ja. Da gikk det rett. Nei, ja. Nei, da, hva gjør man da hvis du ikke klarer å holde, nå skal jeg være litt sånn selv, ikke kritisk, men erkjenne hvordan ting er. Hvis du ikke klarer å holde ansiktet varmt på TV-messig kjendis, så skal litt til å fortsette veien oppover. Mm. Og det mener jeg har ikke jeg lyktes helt med etterkant da, å klare å være, altså kjendis er en ting, men det henger jo ihop. Mm. Det å være attraktiv å være, bli ringt på at folk skal ha deg, så må du ha et kjent ansikt. Og når du etter hvert så opp og frem i 2007, 2008, 2009, 2010, og så dette litt, så er det en utfordring det, men jeg har nå holdt på mye da, jeg har holdt på veldig mye. Jeg har gitt ut plater og sanger og spilt mye, så jeg har i hvert fall stått på. Jeg tror ikke noen kan ta meg på det at jeg ikke har holdt på. Men du lever ut av musikken i dag? Ja, jeg har gjort det siden 2006. Ja. Sånn heltidsmusiker. Ja. Heltidspopstjerne, vil noen kalle det. Men, og det er jeg veldig glad for, at jeg, og litt stolt av å ha fått det. Da. For ja. Det er en litt kronglott vei, men når jeg ser tilbake, så har jeg egentlig fått dette bra. Skal jeg se frem 12 år, så blir jeg mer skeptisk. Ja, det er helt ærlig. Det er en helt annen bransje. Ja, og det å klare å holde, de ha forsvar inntekt og alt, ja. Det handler jo om peng, og det er jo hus og hjem og unger og samboer og bil, og det skal litt peng inn, for det går mye ut. Og da skal du klare det hver måned, da. Ikke bare 2 år frem du skal klare det til du blir ja, 60, 70, 80 av det, ja. Så det synes jeg, det gneg meg litt. Hvordan skal jeg få til det? Det tenker jeg litt på. Hva gjør du i dag, da? For å få det til? Ja, tenkte jeg, prosjekt. Ja, i fjor begynte jeg med noen julekonserter. Det er et trangt marked, da. Det er mange store aktører i bransjen som holder på. Så i fjor tok jeg mot til meg og laget meg en juleforestilling. Jeg laget med Terje Tranås, spiller i Sandbandet. Han har hjulpet meg litt med å få til ting. Sett ting i litt system og tenkt litt på hvordan man skal skille seg litt ut. Så det synes jeg var en veldig fin opplevelse å være i front av noe egen regi da. Så da hadde vi 5 konserter om Midt-Norge og var på Kimen og hadde masse folk og fikk masse god tilbakemelding på at det der var bra. Så det skal jeg gjøre i år også. Så når
jula 2019 kommer, så skal jeg være boka nå. Jeg har boka 10 kirker. Ikke veldig vitt, men fra Berkåk opp til Brønnøysund, da. Så det får jeg se da, om det... Hvis ikke, så må jeg komme og låne penger. Ja. Jeg vet jo akkurat, kommer fra konsert, jeg har liksom forberedt noen spørsmål der, liksom, ja, på favorittartist eller favorittband, men nå er du jo veldig på konsert akkurat. Jeg kom akkurat inn døra her og kom rett fra Bergen, og nå er det fjerde gangen jeg har sett den da, men nå er jeg Phil Collins. Jeg har vært alltid, siden Eskil da, min bror, ga meg julegave i 1989. But seriously, yeah. I ended the name Paradise. Da var jeg 15 år, jeg visste hva min Phil Collins var før, men da... skjedde noe med meg som gjorde at det var han. Det ble dere to, han. Ja, det ble også et livslangt kjærlighetsløp som varer livet ut. Ja. Ja. Hvis du tenker liksom, største opplevelsen du har hatt som artist, da, hva er det? Som sanger? Ja. Ja, Grand Prix i 2009 var stort, men du har i Spektrum og 1,6 millioner sårere. Det ikke alt for rundt å få til det. Mm. Og så var jeg heldig å få lov til å være... varme opp for Åge Aleksandersen når han hadde første torgkonserten i Trondheim i 2007, tror jeg det var. Mm. Da fylte han torget med 19 000 mennesker, og han skulle gå på scenen klokka 9, og jeg spilte 8. Og klokka 8 var det nesten 20 000 stykker der. Mm. Jeg skulle spille 3 sanger, og når du får stå fremst med et sånt folk av det, har jeg aldri glemt, men problemet er at det går så fort at du klarer ikke helt å ta innover det. Nei. Men det var, jeg husker på at det var bra. Ja, alt mye forskjellig. Jeg har vært oppe i Kjerk, oppe i Rørvik og haft gode opplevelser med 70 stykker som kommer og hører på meg. Og jeg får gjøre akkurat hva jeg vil, og jeg får fortelle hva jeg vil, og folk kommer og betaler for å høre på og bære meg. Det synes jeg er en fin opplevelse. Det er om det er 20 eller om det er 100. Det er en god ting å få med seg. Vet du, du har gjort et sånt prosjekt med Skjønnerkirka? Ja. Det er også en... Så kirka har jeg et godt forhold til, så jeg har spilt mye konserter i kirka. Så det er min gode venn, Tom Gunnar Skillingstad, som skriver sanger. Som har en søster som er sjømannsprest i London. Og så kom han med en idé og en sang som han ville at jeg skulle sønge og få med en Bjarne. Så det ble en duett, og det ble veldig fint og en god opplevelse. Og så rundet vi av egentlig fjoråret med å ha konsert i London og sjømannskirka. Det vi presenterte sjangen, og Ann Bjarne hadde konsert i lag, og det var en opptur og en veldig fin ting å ha med seg videre i livet. Mm. Ja. Så Sjømannskirka har betydd mer og mer. Jeg har lest meg litt opp. Den har jo hatt stor betydning for veldig, veldig, veldig mange, særlig gamle sjøfolk. Men også mange som er ute og reiser nå, som går til Sjømannskirka for å få hjelp eller få støtte. Mm. Det var litt sånn det uarbeidet å si at når sangstemmen i familien ble tildelt, så ble den tildelt deg. Ja, tusen takk, og jeg har jo fått hørt mye av det, og jeg tar jo med meg det. Jeg prøver nå å være den jeg er og sønge som jeg gjør, og synes at det funker bedre og bedre. Jeg synes at jeg får et større og større, kall det fotavtrykk, og kanskje mer en egen stemme, da. Mm. I stedet for å kanskje være en del av mengden, så føler jeg at jeg begynner å få en signatur. Mm. Jeg har holdt på deg mange ganger da, i kirka, så jeg synes jo det er helt fabelaktige konserter, så det anbefaler jo alle ihop når du ferd på turné. Det gjør jeg også, vet du. Så ja, bra, da vi to har tatt. Men det er med dere å få en sangstemme eller en stemme som folk klarer å høre at det er du. Mm. Men sikkert mye om det vil om en Bjarne Brøndbo. Mm. Men ingen tvil om at det er en som sønger som han. Mm. Og det er en stor styrke. Ja. Så det å klare å veste det, det er han. Åge, Bob Dylan, David Bowie, Phil Collins. Store navn, men det med å ha et særpreg er jo litt viktig etter hvert. Og jeg tror at det kommer, jeg tror at jeg er på vei til noe som gjør til at det er meg. Tror du flest av oss hører etter du? Ja, og ikke minst så kunne jeg ha noen tanker om hvorfor du holder på. Mm. Og det å tanke om hvorfor skjønner jeg den sangen. Mm. Så livet man lever gjør noe med hodet. Mm. At man, noen kommer sent ut av blokka, men det er godt å bli voksen også. Er det mulig å gi ut musikk i dag, for eksempel? Jeg gir ut sanger i fjor, og du må gi ut sanger, ja. Men ikke sånn fysisk. Nei. Det tror jeg er dumt. Det er dumt, det er gære å si. Noen gir ut LP-plat, det er jo blitt nisje, da. Mm. Men det å kopiere 10 000 CD-plater, så heller tror jeg du skal holde på lenge.
Så det er et stort restlag. Ja, det går ikke. Men å gi ut sanger, en EP eller en fysisk... Men det er ikke det du tjener peng, det på en måte. Nei, ja, må du fysisk ut og spille? Ja, det tror jeg. Hvis du spør en Åge og DD, så tror jeg det er derfor de spiller ganske mye. Ja. Pengene ligger i å være live artist. Ja. Det der, jeg vet ikke hvordan de opererer, men ingen tvil om at jeg tror 90% av pengene ligger der. Ja. Og det gjør det til meg også. Du må ut og spille. Ut og spille. Ja, du må det. Ja. Og så må du sikkert fornye da, med at du det får... Det må komme, og jeg er jo... Alle er nok på søken etter. Jeg har gjort... Jeg har en tendens til å snakke med det, ja, men det med å ha en katalog, det å sange nok til at folk vil komme og høre på meg om 20 år. Da. Det jeg lever jo på, det Åge lever på, sanger som de laget for 20-30 år siden, spør du meg. Ja. Og hvis du da ikke klarer å opparbeide den katalogen, så tenker jeg, hvordan skal det gå? Men ja, det er mange forskjellige måter å drive en karriere på, men det å live er jo viktig, det er ingen tvil. Når du ikke holder på med musikken da, og ikke er nødt til å hjelpe deg hjem, for det er jo opplært det nå, jeg forstått. Ja. Er du interessert? Jeg synes det er fint å gå turer opp i bymarka. Jeg liker å være der med venner og dem jeg har. Jeg har ganske mange, heldigvis. Kaffe, snakk, skit og tull. Så jeg er veldig glad i fotball. Veldig opptatt av fotball. Og Rosenborg og Liverpool er veldig inne her. Men jeg er såpass fotballidiot at jeg kan også sitte og se på Stoke, West Bromwich, for jeg synes fotball det er enkelt å skjønne. Ja. Og det er veldig fascinerende når det går godt å se hvor god man er. Så, og jeg kommer ikke fra noen fotballfamilie, for å si det sånn. Langt unna. En pappa vet knapt at det finnes der ute. Ja. Men det har kommet de siste 10-15-20 årene også. Jeg har vært sånn skikkelig glad i fotball. Så det er egentlig hobbyen min i fotball. Det handler også om å leve på, det er liksom det er litt... To forskjellige veiene for tida. Det er det nok, det er enig til. Ja. Men dette ikke bort, uansett hvor dårlig det går, så er det, jeg ligger... Du er ikke medgangssupporter? Nei, jeg er hjemme for at jeg... Ja, det ligger her. Det ligger djupt inn i hjertet, begge to. Vi var så vidt inne på musikkmiljøet. Namsos her, og Kemang, det som kommer fra Namsos, så kan du se litt om... Er det fortsatt like aktivt? Er det nye på gang? Nei, jeg tror at det er det, for nå har jeg vært heldig og vært vikar som vokallærer oppe Olav Duun. Ja. For de hadde behov for en vokalist som kunne komme med noen andre impulser, og det, da hører jeg jo at det er mange gode. Jeg tror at det kommer andre tid, andre måter å tenke på, andre muligheter. Kanskje vi begynner å bli gamle også, og ikke helt klarer å bruke alt av nettverk og sosiale medier og sånn. Men jeg tror de som kommer nå har muligheter for det. Men det er vanskelig da. Det er mange. Altså hvis du hører på The Voice eller Idol, hvor mange... Det er utrolig mange flinke folk som sønner godt, både jenter og gutter som er 16, 17, 18 år. De er så gode. Problemet er nok å leve av det. Hva som gjør til at vi skal høre på ho eller han. Og det jeg tenker på er, hvorfor skal du betale for å høre på meg? Jo, det må for at du må like, og du må ha noe som gjør til at som er mett. Og det tror jeg mange kommer til å slite med, da, for det er veldig mange gode. Men det er ikke plass for alle. Men det er mange muligheter, og alle har sjansen. Må bare stå på litt, tror jeg. Sjansen er vel større inn noen gang, men... Det tror jeg også, men Norge er jo... Det enda mer inn noen gang, kanskje. Ja, det tror jeg det, men man skal ha trua og drømme litt, da. Plutselig så... Mye tilfelligheter, og plutselig så er man det man er, uten at man helt trodde at det skulle gå an. Ja. Faktisk. Nei, men ifølgelig. Det var hyggelig prat, Thomas. I like måte, og takk for at jeg fikk være med. Så ønsker vi lykke til med... Jeg egentlig ventet på det her, da. Du gjorde det? Jo, jeg gjorde det, for jeg synes det er så artig å få snakke og liksom tenke hva er man holder på med. Jo, musikk, å få gjort noen tanker om hvorfor man holder på. Ja. Det er litt sånn, så jeg takker for at jeg fikk være med, altså. Så ønsker vi lykke til på juleturné og på andre turné, og så kan jeg anbefale det. Det er jo bare å ringe, ikke? Da ring. Du ringer, jeg bringer, eller noe sånt. Yep. Jeg er med, og jeg skal fortsette i mange år til. Takk for praten. Takk. Kaffepraten i samarbeid med Black Design. Vi pynter opp norske hjem. Snåsavann. Rein natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.